på løgn og sånn, og sånn. Som du skal ha skrevet i, og at det er ting som er... Jeg har jo ikke tilgang til journaler lenger, for jeg har fått av meg pensjon, men mitt prinsipp når jeg skriver journal, er at jeg skriver veldig knapt, ja. Og at jeg kun skriver om pasienten, og selvfølgelig ikke om andre, for det må jo stå i deres journal. Ja, for du, du skal ha skrevet, du stender Anne Barknes, og at du skal ha skrevet at Ove Smith, vi ser her, men jeg må finne eksakt det journalet. Bare vent litt, bare vent litt. Så det du har skrevet uansett, det er kjempe mye og langt. Bare vent litt. Å nei, det gjør jeg. Jeg har aldri gjort. Nei. Nei, jeg skriver aldri det. Nei, så det er derfor jeg ringer deg, for jeg kan ikke klare det nå. For det er masse annet i denne saken, skjønner du. Som for eksempel en henvisende lege, Marit Aune, hun har aldri treffet. Marit Aune har aldri hørt på. She never heard about Marit Aune. Nei. Du har spørt Anna Mars til det stedet. Og det har ikke jeg heller. Jeg har leidt opp bilder. Jeg har ikke treffet henne. Nei, det har jeg aldri hørt om. Nei. Så, og hun stemmer som henvisende lege til en abortavdeling. Der de ga meg en aborttablett som slik at svangerskapet mitt stoppet og babyen min døde. Ok. Så du kan si, dagen etterpå, på ettermiddagen, så de hadde gitt meg den, de ga meg tablett 1, og det vet jo du om at det stopper svangerskap, og så dør jo foster, ikke sant? Uh-huh. Og så begynte det å blø da, ettermiddagen etterpå, og så natt til 11. så fødte jeg da fosteret. Så sitter jeg med ultralydbildet fra 21.2, der var fosteret 3,6 cm, og så skriver de da til og med at du skal skrive at fosteret var 23 millimeter. Så, nei, jeg måler aldri fosteret. Jeg kan ikke se på ultralyd i det hele tatt. Nei, she never writes any... She had nothing to do with that at all, so she would never write that. And when she writes a journal... Jeg bare snakker til barnefaren. When she writes a journal, she always writes it short, and it's very important for her that it's correct. And she never heard about Marit Aune. Well, it's my guess that yeah, people this didn't have written it. Nein, but this is sixth person. Du er person nummer 6, som jeg snakker med av sykehusen satte, som aldri har hørt om Marit Aune. Ok. Ja, men nå må jeg bare spørre. Har du hørt om en som heter, skal vi se, Anna Irene Skjei Marsteinkredet? Hva? Si det ene til. Anna Irene Skjei Marsteinkredet. Anna Irene Kjell-Marsen, vet du hos den ansvarlig for? Nei. Skrive ut den aborttabletten og sørge for at jeg hadde inntaket den. Ok. Og, og hun skriver jo en hel haug av løgn på journalen. Nå skal jeg finne der ditt navn stemmer, sånn at du kan få lov å vite selv hva ditt navn er blitt brukt til for å skrive. Ok, bare et øyeblikk. Let her know now what they write in your name. I also haven't heard about this. I'm not surprised anymore. Anna Barthes. Hører du meg nå? Ja. Vi ser. Ifra 10.3.2021, CPL sammenfattning. Kvinneklinikken, Sengepost, 3C i Arendal, sykepleier Anne Barthes, for bindestrek, Anli 1. Helena Irene Mikaelsen, født 2.6.77, 43655, og så adresse bla bla bla. Pårørende, til og med det er feil, skjønner du, og du skal ha skrevet dette her da, ifølge synes. Ja. Ove Smith i Tyskland, og så skriver du videre at det er min kjæreste. Jaha. Og hvor det ikke, jeg har vært samboer med barnefaren i 5 år, ikke sant? Ja. Innlagt 9.3.2021, utskrevet 10.3.2021.
Jeg reiste allerede samme dag når de gikk opp for meg hva som faktisk var. Ja, ja, ja. Pasientansvarlig lege og behandler, der stemte ingenting. Skal det ikke vanlig, det står noe pasientansvarlig lege og behandler, skal det ikke vanlig... Vanligvis så fylles jo det inn automatisk, det av systemet. Normally, this part, patient responsible, doctor and treater, is normally automatically filled in. But this is empty. This is standing nobody. Okay. Then, it stands to who my first leg is, Robert Anders Burman. Så kort sykehushistorie. Har to barn fra før. Unknown if she had to care for this children. Hva sa du? Uvisst om hun har omsorgen for disse. Det var jo en merkelig formulering. Så det er jo klart at du skjønner. Jeg har barn og sagt angående datteren min, så det er jo tydelig at det er de som har fabrikert disse journalene hele barnevernssaken å gjøre. Og det er det jeg har sagt hele tiden. Så nå skal du høre videre her, skal vi se. Mist abortion, skriver du, i uke 10. Har fått mifugyn, skulle ha startet Cytotec. Tidlig tredje, altså dagen etterpå, når du var på jobb da, ikke sant? Aktuelt, planlagt oppstart av cytotekbehandling i dag, skriver du, sier det. Hun ble journalskrevet og fikk informasjon om cytotekbehandling av SPL og lege ved innleggelsen. Grei kommunikasjon, og det virket som hun ønsket hjelp fra avdelingen. Helena forlot avdelingen cirka klokka 15 i går tirsdag, altså 9. Ikke sant? Vi har sett... Men da er jo i så fall ikke jeg på jobb. Nei, jeg vet. Nei. Jeg vet. Så det er fabrikert hele greia, og de lurte i meg en aborttablett som gjorde at fosteret mitt døde. Så jeg sliter noe veldig, vet du, for jeg sliter med... samvittigheten at det er lot meg lure, ikke sant? Men nå skal vi gå videre. Vi har senere ikke lykkes å få kontakt med henne. Hverken i går eller i dag. Det er ifølge vakthavende gynekolog ikke vitalt nødvendig at hun returnerer til avdelingen for å fullføre aborten. Hun kan nå målet også uten sykehusinnleggelse. Så vi har orientert fastlegen hennes. Vi har lagt igjen flere meldinger på hennes telefon, hvor vi presiserer at hun er velkommen tilbake til avdelingen for å få hjelp til å fullføre aborten. Når hun ønsker det. Det er ikke noe som tyder på at hun kom til avdelingen mot sin vilje, og det er heller ingenting som tyder på selvmordsfare. Hæ? Ja. Men det kunne jo ikke den personen skrive hvis den ikke hadde truffet deg. Nei. Nei. Men det var jo godt at det ikke var motsatt påstand, da. Det var akkurat det jeg ser på. Og den eneste saken, de har skrevet, i den barnevernssaken, så har de skrevet hei, hau og løgne. Det var jo der som saken, det er aldri treffet og sånn noe. Så jeg ser så mange likheter med sabotasje og løgne som er gjort i barnevernssaken. Og den ufrivillige aborten som ble gjort med på Arendal sykehus. Det var for å skrive, du da videre, vi har konferert med Hanna H. Nilsen, jurist, ansatt ved sykehuset. Konferert, jeg har? Ja, så det som du da har skrevet. Ja. Ja, og det hørte du jo, det var jo ganske langt og mye, og veldig mye informasjon og ting å skrive på en person du aldri snakker med. Ja, det kan du si. Er det noe der som er positivt feil, sånn...
Nei. Ja. Alt er negativt feil, og alt... Altså, jeg beklager, men jeg kan ikke gå inn på den saken, for nå har ikke jeg tilgang til journalen lenger, for jeg jobber ikke på sykehuset. Nei, så det der sier meg ingenting, altså. She is a pensionist now. Yeah. Skal jeg si det noe, Anne? Alle personer som stemmer med navn, for eksempel Magne Halvorsen, vet du hvem det er? Ja, det er han jobber vel der, ja. Ja, han er også pensjonert. Og vet du, han har også skrevet løgnet. I denne saken. Og vet du hva som skjedde når jeg ringte Magne Halvorsen, når jeg bare kort forklarte hvem jeg var og hva det gjaldt? Så da skjønte jeg at, ok, den personen stemmer navn og vet hva han har vært med på. Ikke sant? For, ja. We can send her the journal. At du har det vanskelig, men jeg ser jo at fra min posisjon nå så er det veldig lite jeg kan gjøre, og det notatet, det er jo i og for seg noe som er greit juridisk og på alle måter, så hvis det ikke er i mitt navn, så er jo det en forferdelig dum ting. Det er det. Men nei, det er i ditt navn. Jeg kan ikke hjelpe deg mer nå. Nei, men det er i ditt navn. Ja. Og du sier du ikke skrev det. Eller i hvert fall, jeg kan ikke huske det i hvert fall. Jeg vet jo ikke, jeg kan ikke huske noe av det. Nei. Og du reagerer jo... Jeg får ta det videre med statsforvalteren og fylkeslegen, altså. Jeg tror det er det beste for her og nå kan ikke jeg hjelpe deg videre. Vi kan har du en e-mail som jeg kan sende deg den journalen til hvis du vil ha den? Nei, den trenger jeg faktisk ikke, for nå har du lest den til meg, og den ligger jo i systemet, så hvis jeg kan jo be noen om å vise den der hvis det er behov for det, så det har jeg ikke behov for. Nei. Nei. Så jeg beklager, men du får ta det videre, og så ønsker jeg deg virkelig alt godt. Ja, men du vet ikke hvem Marit Aune er, og ikke hun Anna Skjei, Irene. Nei, det er et helt ukjente navn. Ja. Så jeg beklager. Men du får bare jobbe med saken din, og jeg beklager deg, jeg hjelper deg mer. Nei, men i hvert fall så er det viktig for min del å vite at du da ikke stemmer ansvarlig for å skrive dette, og da må jeg finne ut, og min samboer må finne ut, ja. Hvem har skrevet dette i ditt navn? Ja, jeg tror